Vi har tre ulike brands, og for RBM-brandet så ble det tatt en strategisk beslutning om å satse på kantinekonferansestolsegmentet. Det hele startet egentlig med at vi fikk spørsmål fra et spansk designtidsskrift om hva som var forskjellen på norsk, svensk og dansk design. Da bestemte vi oss for å invitere et designkontor fra hvert land til å jobbe sammen. Vi ble engasjert av Scandinavian Business Sitting sammen med Foremost Love fra Sverige og Susanne Grønlund fra Danmark. Det å tegne en skallstol er en slags erkeprodukt som er veldig krevende og veldig utfordrende og skulle gjøre noe nytt og skulle gjøre noe som er innenfor SPS sin brandparaply. Det å jobbe intenst i workshop, særlig den aller første vi hadde på Vestlandet, i Dale, det ga en helt spesiell energi og glede til prosjektet som har fulgt det hele veien igjennom. Vi møtte som konkurrenter og dro som venner og samarbeidspartnere. Og det stemmer jo, vi var jo fanget på dette lille stedet på Vestlandet en uke og jobbet fra tidlig til sent og med stol. Du trenger inputen utenfra, inspirasjon utenfra, men du trenger også dybdeforståelsen og kompetansen som sitter internt. Det som kom ut av det var et veldig flott produkt som jeg er ekstremt stolt av. Og jeg tror ikke vi hadde oppnådd det vi har gjort dersom vi ikke hadde gjort det på denne måten. Det har vært veldig spennende å jobbe med Scandinavian Business Sitting i forhold til miljøkravene deres. Ikke bruk av skadelige miljøgifter i lakk. Ikke bruk av lim i tapetseringen. Skumbærene her har vi løst med å dra trådene gjennom, som da gjør at man får et dobbeltkrom uttrykk. Man får stoffet ned i flaten. Juryen er imponert over hvordan bedriften og designerne har klart å utvikle en nett og formsikker stol som oppleves som enestående i en bransje med ekstremt høy konkurranse. Scandinavian Business Sitting har også tatt et veldig tydelig miljøstandpunkt, og det er bra å se hvordan bedriften tar dette engasjementet på alvor, og at de løser det så godt som de har gjort i dette produktet.